1956, ei jente ble født uten mannfolk og plass. Stedet fra 1912 og utover, kommer vi ikke utenom den gruppen som gikk under navnet rallare. De fleste forlor stedet når arbeidet var fullført for å dra videre til nye anlegg. I motsetning til den gruppen anleggsarbeidere som slo seg til her og ble industriarbeidere. Her er en liten historie som lensmann Guttorm Fløystad har fortalt. Folk skremte meg med at nå ble det farlig, men alt gikk utrolig godt. Det var jo mange forskjellige elementer. Men jeg sier gjerne at enhver er bedre enn sitt rykte, og det passet på dem også. Det var gjerne snille og greie folk. Jeg husker en jul disse rallarne hadde fått seg et helt oksehode, det vil si 400 liter med brennvin fra Danmark. Og det skulle deles, og for å klare det kjøpte Karen opp alle de paraffinkanner som fantes i landhandelen. Lille julaften gikk jeg over til dem i brakka og sa at nå fikk de være snille gutter. Og da var det en ekte rallar som sa, jaha, det kan lensmann være der for å vise at om. Lensmann skal på julefred. Og det måtte de. En av de som kom til Leidehavn under anleggstida var Carl William Andresen. Han ble en av de som gikk over fra å være anleggsarbeidere til industriarbeidere. Andresen har gitt en levende beretning fra disse første årene på Eidehavn. Og fra denne beretningen satser vi følgende. Det var en hektisk, men morsom tid, hvor mineskuddene dundret og oppsangen lød, og en og annen rallavise gjorde man lystig, akkompagnert av Feislens livlige klang. En ny tid var i gjenning. Vår landsdel skulle heretter ikke bare leve av de hvite seil og jordbruk, men også av det hvite kull. Og mange og fremmedartede mennesker, både i snakk og levesett, satte kulør på det hele. Og det var dans i brakka om lørdagskveldene, hvor karene tok seg kamerater å danse med. For det var sjelden det var damer til stede. Det kunne ryke opp til uvær en og annen gang, og da ble det harde oppgjør hvor ingen sparte på konfekten. Men det gikk mest og verst utover inventaret. Og dagen etter var slåsskjempene like gode venner igjen. Som oftest gikk praten livlig med rungende latter og salver iblant, og de hadde en kameratskapets ånd som nå til dags sjelden man kan klare å finne maken til. Deres junga vil for er en liten sång. Den har tröstat mig i livet många gång. Om min älskors korta lycka och om sorgen någon gång drå. Ty det minnes Kalle Pettersson ändå. Jag var i min gröna ungdom 20 år. Hon var 37 och hade krusigt hår. Jag var älskogs oerfaren, jag var trogen i min våg. Hon var falsk och liv som skog på havets våg. Men jag minns när under vårens blodstryss Josefina fick den första kyss. Och jag även minns tyvärr den vinterkvällen som det kom. Josefina första gången inte kom. Sedan dess så gick där kvällen tiotals. Jag kom varje kväll men hon kom inte alls. Ty när jag i midnattstimmen stod med sorg hjärta kvar. Josefina smekar nu en annan gång. Men idag så sjunger jag av hjärtans fröjd. Jag har ingen fru, men jag är lika nöjd. Ingen bråkar när jag kommer, ingen spelar när jag går. Jag är ogift, vära lovat. Det heter
gutter med stil. Ja, for stil, det hadde de. Utrolig godt sammensveiset ble de, disse karene som ga sin arbeidsdag og sine krefter på fabrikkene på Eidehamn. De fleste var innflyttere som kom hit omkring 1912-13. Men i tredens 10-årsjubileum kan vi merke oss at det kun var to industriarbeidere som kom her fra distriktet. Det var Nils G. Jonsen og Nils Jonsen, de var for øvrig fettere, med mødre som var innflyttere fra Sverige. Men så må vi ikke glemme at ved siden av hver av en av disse mennene var det en kvinne. Industriarbeidernes hustru er blitt lite påaktet. Hun fikk aldri noe jubileum med fotografering og medalje. Ei heller har hun fått noen statue etter seg. Må tro om ikke hun hadde den lengste arbeidsdagen, med ansvar for hjemmet og barneflokken. Hun fortjener sannelig å få sin plass i historiebøkene. Man skal være varsom med å trekke frem enkeltpersoner i denne sammenheng, men navnet Birgitte Ruud er det vanskelig å komme utenom. Hun hadde et utrolig overskudd. Gift med smeden Lars Ruud, med sine fem barn, kom de til Eidehamn i 1913, og fikk leilighet i en av de store murgårdene i Nesbyen. Birgitte Ruud hadde gått på husholdningsskole i 1896, og hun var da også en mester ute i bake- og kokekunsten. I protokollene var det dokumentert at hun er den første kvinne som deltok aktivt og tok ordet på de mannsdominerte politiske møtene. Hun var blant annet med på å starte Eidehamn Helselag, Arbeiderpartiets kvinnegruppe. Også hun har fått en vei oppkalt etter seg i Eidehamn. Men tilbake til gutter med stil. Moten i tida var enkel og grei. De brukte vel mye en sixpence på seg. Utvasket dobbeltspent jakke til stas. Et tegn på at de hadde jobbet så fast. Minnene kommer og tiende går. På benken de satt med sitt hvite hår. Ja, det var gutter med stil og med snitt. For oss har de jobbet. Arbeid og blodslit i trange kår, med triskift som rytme i mange år. De bygde et samfunn med iver og glød, kjempa i sammen for mennesker i nød. Med dobbelt spent jakke og sikspens på snei, mot 12 timers skift la de stolte i vei. Ja, det var gutter med stil og snitt. For oss har de jobbet forslitt. Nå er det sjeldent med sixpence på snei. Når motene skifter er nye på vei. Ingen av motene har denne stil. Med utvasket dobbelt spent jakke og smil. Ingen på benken som tar seg en skrå, forteller ei skrøne og smutter den på. Ja, det var gutter med stil og med snitt. For oss har du jobbet slitt. Storindustrien gjorde sitt inntog. Det er det ikke godt å si. Ikke alle er klar over at ved århundreskiftet, altså 10-12 år før fabrikkene kom, var det i alt 44 bolighus på Nes. Og her bodde 223 mennesker. Riktignok var det en del menn som var ute på sjøen eller midlertidig bosatt i Amerika, men de hadde sine hjem og var registrert her på stedet. For de som bodde her den gang må det ha vært nesten skremmende å oppleve den eksplosive utvikling som stedet ble gjensatt for. Folketallet for Eidehamns vedkommende var i 1920 blitt økt til 1040, det vil si 5 ganger flere innbyggere enn 20 år tidligere. I forbindelse med åpningshøytidelighetene ved Arendal smelteverk den 12. juli 1913 fikk stedet sitt nye navn Eidehamn.
Ved aluminiumsfabrikken Den Norske Nitrid Aksjeselskap ble produksjonen igangsatt den 18. mai 1914. Det fortelles at de første ovnene var klare til å starte den 16. mai, og den franske ledelsen ville starte dagen etter. Men det var jo selve 17. mai. Og det året var jo ikke bare vår nasjonaldag, men også 100-årsjubileum for vår grunnlov, og da skulle folk ha fri. Overingeniør Berg Hansen avgav protest som ble tatt til følge, og man startet opp først på formiddagsskiftet 18. mai. Og vittige tunger har senere sagt at nitriden ble startet av dagen derpå. Og med de problemer som oppstod kan det tyde på at startdagen ikke var den aller beste. Til alles forvirring førte ovnene seg helt unormalt. Det viste seg at strømmen gikk den gale veien. Og dette ble ikke rettet på før ved samtalstider. Ved nitriden var det altså fransk ledelse, og det oppstod naturligvis en del misforståelser. For eksempel da det ble påbudt at ovnspasserne skulle bruke galosja. Det ble regnet som fornuftig, ettersom gummi isolerer mot elektrisk strøm. Men galosjene, de smelta på de varme ovnene. Så oppdaget man at galosj på fransk betyr trebomme. Organisasjonslivet blomstret opp på denne tiden. Det ble dannet fagforeninger, sangkor, idrettsforening, sanitetsforening og losjer for barn og for voksne. Ved torvet lå gamle kinoen hvor det foregikk basarer og underholdning, og her var en lang rekke med forretninger. Og over det hele kneiset Nes bedehus som var blitt bygd allerede i 1906. Men Knut, hadde vi ikke også et fødehjem? Jo. Vi er alle litt nysgjerrige på det som var her før. Og med sin brua åpna ble det oss 21-24. Og det skal alle hele bygde folket sammen i. Ja, gamle Nes begynte nå å ligne på en by. Er det vakrest vakre? Finns det ikke Sam Eide, Andres Haugmoen, Nils Hjelmtveit, Syver Kristiansen og alle de andre som var med på å forme det stedet vi har i dag. Men det får bli en annen gang med nye eventyr fra Eide. Takk for oss!